Ja, da er vi klar til å møte Morten Søberg og skal vi si hans våpendrager, eller i hvert fall kompanjong Nikolai Gobel fra Kaupang Krypto. Velkommen, Morten. Tusen takk. Det underliggende temaet her er jo egentlig altså jeg vet du har vært opptatt nå i lang tid. Hva er penger? Dette her merkelige, dette fenomenet som jeg tror vi kjenner så godt, og så begynner vi å grave litt i det, og det blir avdekket lag på lag, og vet ikke om vi kommer fram til noen kjerne, det vet jeg ikke. Men du kan jo først introdusere deg selv, og så etter hvert kommer vi helt klart inn på prosjektet ditt, Svalbardpenger, eller Svalbard Money. Først litt om hvem du er. Ja, tusen takk, og tusen takk for høvet til å være med her i dag og tegne og fortelle om et veldig spennende prosjekt som heter Svalbardpenger, eller Svalbard Money, i regi av Sparebank 1. Men før jeg kommer så langt, jeg heter altså Morten Søberg. Jeg jobber som direktør for samfunnskontakt i Sparebank 1-gruppen. Og har gjort det nå i 7 år. Jeg sitter også i representantskapet i Norges Bank, og så har jeg bakgrunn fra både forskning og politikk. Sosialøkonom, og har jobba som finanspolitisk rådgiver på Stortinget for Senterpartiet. Jeg var også statssekretær under Sigbjørn Johnsen i Stoltenberg II, med særskilt ansvar for finansiell stabilitet og finansregulering, og i og for seg penger. Og det var i samband med det vervet, eller den jobben, at jeg også kom til Svalbard for første gang. Flere ganger. Og det var oppe på Svalbard at jeg nesten bokstavelig talt snubla over fenomenet svalbardpenger. Og ei for meg helt ukjent del av norsk pengepolitisk historie. Og i korte trekk, svært korte trekk, så handler den pengepolitiske historien oppe på Svalbard om at ulike gruveselskap, norske, svenske, britiske, amerikanske, russiske og sovjetiske, gjennom store deler av det forrige hundreåret utferda egne pengesedler, og i det sovjetiske tilfellet, i de sovjetiske byene på Svalbard, også mynt. Mynt slått eller prega ved myntverket i Leningrad. Og det her satte jo i gang de her tankene som du var inne på innledningsvis, Svein, nemlig hva er nå egentlig penger? Jeg tenker og tror og mener at nettopp den pengepolitiske historien oppe på Svalbard er et helt sånn fantastisk utgangspunkt for å nettopp reflektere samtale rundt det. Vi skal ta en liten sånn omvei her, så er det bare slik at alle har et forhold til penger, alle bruker penger. Alle vil typisk ha mer i stedet for mindre. Men det er jo sjelden at man opplever, også innenfor sosialøkonomifaget, fram til ganske nylig kanskje, noe særlig dype samtaler om hvordan penger blir produsert, f.eks. Hvordan de endrer seg med tid og teknologi. Men utgangspunktet her vårt er jo at penger på den ene sida er det penger gjør. Altså penger fungerer når de fungerer. Det er det ene med sånn funksjonalistiske. Men det som svalbardpengene henleder tankeverksemda mot, er jo at penger på et eller annet vis speiler eller reflekterer arbeid, arbeidstid, produksjon, verdiskaping. Og det som var tilfellet oppe på Svalbard, var jo at penger sto i et så å si entydig, krystallklart forhold til både gruvedrift og hardt fysisk arbeid. Og så, for å komme fram til prosjektet vårt, egentlig, så slo det meg at i det tiåret som vi har bak oss, så har det jo vært en helt annen oppdatthet, både faglig og politisk, rundt fenomenet penger. Delvis på grunn av at det har kommet nye teknologiske løsninger, nye verdibærere,
fram i lyset som noen tenker på som mulige penger, og da tenker jeg særskilt på for eksempel bitcoin. Og det som var så slående da, og som ligger til grunn som selve ideen for det her prosjektet, er jo at det går noen sånne vindskjeve språklige paralleller mellom Svalbard-penger og for eksempel bitcoin, i den forstand at begge deler kan jo og blir jo gjerne assosiert med uttrykk som mining og proof of work. På Svalbard så er det helt entydig sånn, og det er også slik med for eksempel bitcoin. Og det er på en måte utgangspunktet. Vi bruker den pengepolitiske historien på Svalbard til å gjennom tekst, fotografi, podcaster, meningsmåling, spill, kunst med mer, til å medvirke til mer kunnskap om hva penger er, og hvordan penger endrer seg. Og herunder da også såga fenomenet virtuelle valutaer, tuftet på mining og proof of work. Og så var det som sagt Sparebank 1 som EIA har finansiert, har i og for seg drevet fram prosjektet, men vi har hatt et veldig fint og spennende samarbeid med for det første Kaupan Krypto, som nå er et datterselskap vel i Arcane Krypto, som har stått for det tekniske, og Nikolai kommer inn her etter hvert og skal i og for seg snakke litt mer om det rent tekniske. Vi har også hatt veldig fint samarbeid med et designbyrå i Bergen som heter Haltenbanken, som har stått for formgivning og fotografi med mer. Og så kan jeg bare si før jeg skal vise dere litt rundt på denne hjemmesiden, så kan jeg altså si at vi lanserte prosjektet, aktivert smartkontrakten på Ethereum som styrer det hele, nå i april, den 12. april, med et eget fysisk arrangement i Longyearbyen på Svalbard. Og så har vi kodet denne smartkontrakten slik at når denne blokkjeden Ethereum da kommer fram til blokk nummer 14159265, som for øvrig er de 8 første decimalene pi, så endrer prosjektet karakter. Da vil det ikke lenger være mulig å lage non-fungible tokens, NFT-er, på dette nettstedet. Og apropos det, ikke sant? I år så har jo interesser for og marknaden for NFTs har jo eksplodert. Det har blitt et kjempestort fenomen. Vi var nylig på en stor NFT-konferanse i New York, med over 5000 deltakere, 600 speakers. Og det etterlatte, et av de sterkeste etterlatte inntrykket er jo den ufattelige energien som på en måte spiller seg ut på det her feltet, og som jeg tror også bærer bud om at den underliggende teknologien, altså blokkjedeteknologi, nå er i ferd med å bli alminneliggjort på et helt annet vis enn før. Og det som særpreger vårt, eller NFT-dimensjonen ved vårt prosjekt, er for det første at registrerte brukere på nettstedet vår kan da få generert NFT-er i form av unike digitale reproduksjoner av ulike norske og sovjetiske svalbardsedler. Og i tillegg så har vi nå også mot slutten av prosjektet, da, så å si, også skrevet norsk mynthistorie, fordi vi har designet ulike Svalbard-mynter som en slags sånn hommage, en sånn lovsang til den sovjetiske mynthistorien på Svalbard, og vi har begynt å auksjonere bort digitale Svalbard-mynter på den her internasjonale marknadsplassen OpenSea, og det vil vi fortsette med fram mot februar. Og da er planen at vi skal ha en slags sånn en markering her i Oslo på det i det første fysiske NFT-galleriet i Skandinavia, som ble åpnet så sent som for bare et par uker siden. Så det ligger også i løypa på planen. Og så vil jeg bare si, før jeg begynner å vise dere litt rundt her, at det var jo veldig vanskelig i utgangspunktet å ha noen presise forventninger til hvordan det her skal gå, men det har uansett gått over all forventning. For nå har vi altså registrert aktivitet, brukere og besøk fra snart 80.000 unike personer, og den er sagt, i hele 190 land. Så i snakkende stund så er det bare Nord-Korea, Eritrea, Somaliland og fransk Guyana i Sør-Amerika som fortsatt er hvite flekker på kartet.
Så det er jo et tegn i tida, selvsagt. Timingen har jo vært helt fantastisk. Er det ja. Planlagt, eller er det også et lykketreff at det treffet så bra med tiden? Jeg tror vi traff en slags sånn tidsplanke i og med at NFT-fenomenet tok sånn av i år. Hadde vi lansert det for et år tilbake, for eksempel, så hadde det kanskje blitt veldig, veldig annerledes. Og så er det jo slik også at selv om sånn utgangspunktet så tenkte vi at det her skulle være et sparebankbidrag til en mer opplyst offentlighet her til lands, men vi begynte jo tidlig å planlegge at alt materialet skal være på engelsk også. Og det er klart, det at vi for eksempel har størst aktivitet i India, er jo også et resultat av at alt er på engelsk her. Så har vi også noen få, eller kanskje bare ett lite innslag også av russisk språk på hemmesidene. Samtidig som veldig mye av materialet vårt, fotografi, bilder og tekst, er utrolig inspirert av den sovjetiske pengehistorien på Svalbard. Det må sies. Så jeg var så sent som forrige uke i kontakt med den russiske ambassaden til Norge, i Norge. Ja, det burde jo være interessant for russere i stor mån da. Det er virkelig det. Ser dere her nå? Jeg ser i alle fall hjemmesidene på min skjerm, ikke sant? Jeg ser også. Nettopp. Så her er da den norske versjonen, og den er da nynorsk. Det er jo litt spesielt med Svalbard faktisk at alle stedsnavn på Svalbard blir jo skrevet på nynorsk. Nå hører vi etter såga at veldig mange stedsnavn på Svalbard er jo også inspirert av enkeltpersoner. Men alle bøyninger, da, ikke sant? Elv, elva, vik, vika og så videre, er gjennomført nynorsk, og det er da også dette prosjektet. I tillegg til at... Jeg har inntrykk av at nynorsk dominerer i krypto generelt, men det er bare... Kanskje. Jeg og du så. Ja, ikke sant. Ja. Jo, men ikke sant. Så det er litt sikkert. Altså, jeg ser en kobling der med denne her motstrøms og denne her, ja, kaller sant, minoriteten, kontrære situasjonen, sant. Det er et eller annet der som kanskje appellerer til minoritetsgruppe. Ja, kanskje. Selv om vi taler jo om et språk som egentlig er et flertallsspråk brukt av et mindretall. Men jeg er jo mest opptatt av det her prefikset ny, faktisk. Ikke sant? Altså, New York, nynorsk, og det her er et nytt felt som i og for seg fordrer et nytt språk, og så videre, og så videre. Men uansett, nå tror jeg vi er på full fart inn på et tidespor. Nå skal jeg rett og slett bare vise dere litt av den såkalte allemannsland-delen av hemmesidene. Fordi i veldig, veldig grove trekk så er det snakk om et todelt hemmeside. Du har et allemannsland som er fritt tilgjengelig for alle som er innom, med tekster, fotografi, podcaster med mer. Så har du en handelsplass, inkludert en sånn selvpresse, der du kommer inn for tilgang dersom du er registrert bruker. Så der er det en litt høyere inngangsterskel, for å si det forsiktig, og det skal Nikolai forhåpentligvis vise dere litt mer av nå etterpå. Men øverst på hjemmesiden så har vi hele tiden en sånn nyhetsbolk, der vi, siden vi oppdatere hemmesidene med ujevne mellomrom. Vi har vel gjort det en 5-6 ganger siden lanseringen, så veldig mye stoff har kommet til. Men her kommer det da nyheter om siste nytt. Og som sagt, så er vi nå inne i en fase der vi produserer digitale Svalbard-mynter i form av NFT-er da, som vi selger. Og akkurat denne myntdelen er jo veldig, veldig sovjetisk inspirert. Fordi det eneste myntene som sagt som var i sirkulasjon, som var i bruk på Svalbard, den kommer fra Sovjetunionen. Så ikke sant, her er det en tekst om Leningrad. Veldig, veldig dramatisk såge selvsagt. Omleiringen av Leningrad under krigen var jo et...
et krigsbrottsverk nesten uten sidestykke, men det var også da i St. Petersburg, senere Leningrad, nå St. Petersburg på nytt, at også myntverket til Peter den Store låg og ligg, og det var her myntene. Her ser dere bildet av faktiske sovjetiske Svalbard-mynter, slått av eller preget på myntverket der kort tid etter krigen, kort tid etter den forferdelige blokaden som vart i nesten 900 dager faktisk. Og så lenger ned her, her er det bokstavlig talt tekst i form av kontekst, fordi her, her gjør vi da greie for inspirasjonskilder til de forskjellige myntene. Så vi har tre myntserier av tre mynter, og den første serien her, den er da inspirert av en egen type mynt som var veldig utbredt i middelalderen, såkalte brakteater, altså tynne, tynne mynter med preg bare på den ene siden, men fordi mynten var så tynn, så slo preget gjennom på baksiden av mynten. Den samme effekt som vi har her. Og den første serien, den er også, som dere ser, inspirert av et, eller som det står skrevet, inspirert av et fantastisk gruvemaleri av Per Krog, sønnen til både Christian og Oda Krog, vel. Det er for øvrig Per Krog som også har malt store veggmalerier som pryder Tryggingsrådet eller Sikkerhetsrådet i FN eller SN. Så vi har tatt utsnitt av det maleriet, og her har vi da sant, en myntserie som fokuserer på mining, proof of work, disse tidløse monetære begreper, og en egen mynt som er et slags ode til Svalbard-traktaten. Den ble jo inngått i Versailles, på den store fredskonferansen i Versailles, rett etter Første verdenskrig, som er mest kjent for alle skadebøtene som Tyskland ble pålagt å betale. Så Svalbard-traktaten fra Versailles-konferansen er den eneste avtalen fra den konferansen som fortsatt gjelder, og som gir Norges suverenitet over Svalbard, men som samtidig implementerer veldig åpne, porøse grenser, vil jeg si. Fordi innbyggere i alle land som har signert og ratifisert denne traktaten, står fritt på lik linje med alle nordmenn til å reise til Svalbard, jobbe der og forsørge seg selv. Så det er en internasjonal avtale, sannsynligvis uten sidestykke i verden. Så har vi flere mynter, og det var den serien her som vi auksjonerte bort mens vi var i USA, og den er veldig, veldig sovjetisk. Her ærer vi den ene sovjethelten etter den andre. I første tilfelle, den kjente gruvearbeideren Stakhanov, som for øvrig var på fremsiden av Time Magazine også i 1935. Lenin er med, og ikke minst den fantastiske og legendariske ballerinaen ved Bolshoi-teatret etter krigen, Maja Plisetskaya, som også vokste opp på Svalbard, alt overmål, i Barentsburg. Eller hun var i alle fall der i 4-5 år i oppveksten sin. Og den digitale signaturen her, det er en signatur som altså alle som registrerer seg som brukere av det nettstedet vårt, får et slikt symbol, så Maja Plisetskaya er posthumt nå registrert bruker på svalbard.money. Så skal jeg bare vise dere den siste myntserien også. Her gir vi oss tallmystikken i kast. Det tallet der er jo det gyllene snitt, og så er det et veldig kjent sitat fra Dostojevskij som vi har på baksiden her. Penger er mynta fridom. Som jo er sant. Det er ikke bare størkna mannesvett, det er altså fridom. Den andre mynten har også litt tallmystikk i seg. Her er jo pi, selve valøren til mynten, og så har vi ulike monetære symbol, inkludert symboler for både bitcoin og ether. Og det her symbolet er da skrevet med en egen skrifttype som vi har utviklet særskilt for det her prosjektet, som vi kaller Grumant Bold, som også er nedlastbar. Jeg kan vise dere etterpå.
gratis og kan tas i bruk på både PC og Mac. Og her da QR-koden til smartkontrakten vår vel. Og så avslutter vi med en gullmynt som for det første har et sånn tohoda ørnesymbol på fremsiden. Det var det samme symbolet som Peter den Store fikk innført i Russland, og han var en viktig monetær strateg. Det var han som definerte rubel som russisk pengeeining. Han innførte samtidig titalssystemet, altså en rubel er lik 100 kopek. Men, ikke sant, og det var jo edelt metall som en da laget mynta av, men et poeng med prosjektet vårt, ser det kanskje ikke så klart her, det er jo at penger fra å ha vært, skal vi si, linket til eller assosiert med edelt metall, går over til å bare være papir, støtte av institusjoner, lovverk, til i dag og rett og slett bare være tall. Altså penger i stadig større grad har blitt et abstrakt, sånn ikke-materielt fenomen som overrører seg, for å si det godt nynorsk, for folk flest i form av siffertall, nummer på ymse display. Og Pythagoras og hans læresvenner hevder jo at alt er tall. All is number. Så nederst på denne her mynten så står det «This one's for you, Pythagoras». Og han mente for øvrig også at 10 var det perfekte tallet. Sannsynligvis fordi vi har 10 fingre og føtter. Nei, tær mener jeg. Så det her var egentlig en ganske sånn fyldig smakebit på hva dette prosjektet handler om, nemlig design, historie, økonomi og i og for seg interaktivitet da. Og som en del av denne russiske vendingen til prosjektet her nå, så har vi også en podcast med professor Sven Gullbæk, som kanskje er en av de fremste myntkjennerne her til lands. Så ja, som sagt, hva er Svalbard-penger? Jo, det er jo penger som ble utferdet på Svalbard av forskjellige gruveselskap. Penger tuftet på gruvedrift og gruvearbeid. Og du kan skaffe deg svalbardpenger ved å bruke tid inne på det her nettstedet, for da får du en slags lønn i form av curl. Og det trenger du for å gå inn og produsere NFT-er, men du må også ha kryptovalutaen Ether for å betale transaksjonskostnader. Men bare skyte inn her at Sparebank 1 som sådan, vi hverken mottar eller handler med Ether. Vi har bare fasilitert et handelssted. Der en for det første må bruke Ether for å få blokkjeden til å fungere, til å få laget NFT-er, og vi fasiliterer også handel mellom kjøpere og selgere i Ether, men det går da ikke via våre konti. Så skal jeg vise dere litt mer her. Vi har egentlig etter hvert veldig mye materiale. Det er fullt ut mulig å bruke lang, lang tid her inne. Men jeg skal bare vise dere veldig, veldig kort her nå, en slags smakebit på det hele. Vi har altså en serie med artikler som på forskjellig vis omtaler eller prøver å svare på dette store spørsmålet, som jo er tidløst. Og det er rikt illustrerte, det er rikt illustrerte tekster, men jeg skal bare... Nå går litt sånn, nå har vi juksa litt, som det heter på pensjonskjøkkenet før i tida. Men jeg skal bare vise dere her helt nederst, ikke sant? Vi har en serie med artikler da, som på forskjellig vis egentlig prøver å innsirkle eller lyse opp det her fenomenet. Det hører med til historien at det også var satt ut moskus på Svalbard. Ikke bare på Dovre, det skjedde i 1929. Og moskusene på Svalbard overlevde helt frem til 80-tallet. Det var 17 stykker som ble satt ut der. Men her er jo, og vi har et bilde av dem også, her ja. Men det er jo et poeng, ikke sant, at akkurat som moskus ble satt ut som en slags sånn prøveeksperiment oppe på Svalbard, så blir jo også forskjellige penger satt ut i økonomien på eksperimentelt vis, ikke sant? Både bitcoin og ether kan det ses i det lyset, kanskje euroen også. Og
Og den her moskusen overlevde jo i 50-60 år, vel? Mens den tyske marken ikke fikk så lang levetid, faktisk. Så det et eller annet med å bruke ulike fakta og historier fra Svalbard til å faktisk omtale penger og pengesystem, monetære forhold på ganske så kreativt vis. Så skal jeg ikke bruke alt for lang tid her, bare vise dere at vi har også kalde fakta om Svalbard, om både traktaten og om ulike samfunn på Svalbard. Vi har også her en bolk med meningsmåling, der vi oppfordrer brukere av nettsida til å gi sine svar på ulike monetære spørsmål. Også laget et lite gruvearbeiderspill. Via den linken her så kommer du rett inn på handelsplassen, men som sagt, da må du være registrert bruker av nettsted. Her er det mulig å gå inn på OpenSea og se alle Svalbard-sedler som så langt har blitt generert. For alt på OpenSea blir eller OpenSea speiler automatisk all aktivitet på svalbard.money. Og så har vi en egen radiokanal, eller et sånn radioaktivt innslag her, med forskjellige podcaster om både, ja, for å ta det nedenfra og opp, både blokkjedeteknologi, kryptovaluta, og om sjøve gruvearbeidet oppe på Svalbard, for Anita Johansen var vel den andre kvinnelige gruvearbeideren på Svalbard, skulle være der et halvt år, vært der i 20. Vi har hatt et veldig fint samarbeid med sentralbanken hele veien, for Norges Bank har et helt enestående arkiv med Svalbard-sedler, og sentralbanksjefen har stilt opp både i podcast her, men også i andre arrangement. Kjartan Fløgstad er jo Norges fremste forfatter, eller i alle fall en av dem, og har jo ikke minst også skrevet en djupt fascinerende bok om den sovjetiske byen Pyramidene på Svalbard. Fortell om det i denne podcasten. Sven-Jonny Albrigtsen kom til Svalbard i 1974, vel, da han var 12 år, har blitt der siden, jobbet for Store Norske hele tiden, etter at han ble voksen, og er også en veldig, veldig ivrig samler av alt som har med Svalbard å gjøre, inkludert penger, Svalbard-penger. En egen samtale om politikk og fintech med noe avgått statssekretær i Finansdepartementet, og så denne siste podcasten om Peter den Store og russisk mynthistorie særskilt. Og så det som skjedde, ja, det her elementet var jo med helt fra starten av. Vi har rett og slett også laget kunst, serigrafi, silketrykk, som heter Salgs på nettsiden. For å gjøre en lang historie kort her også, så er det snakk om silketrykk der kørd fra gruve 3 oppe på Svalbard er altså blandet inn med linolje, vel, og har blitt brukt da for å lage to forskjellige trykk. Det ene med de her tidløse monetære begrepene, og det andre der det står pengeseddelen, inspirert av den pengeseddelen på Svalbard som har kanskje vært mest inspirerende, nemlig en seddel fra Grumantbyen, som i sin tid var den største byen på Svalbard, målt i folketall, og der en seddel fra 1920-21 hadde nettopp denne ordlyden, pluss en del flere egenskaper, selvsagt tall og underskrifter og så videre. Men poenget her er at her står ordet pengeseddel påskrevet. Jeg har aldri sett andre pengesedler som ser sånn ut, men det er jo nettopp en sånn seddel som virkelig setter i gang tankene om hva penger er, og du tenker jo fort selvsagt at det er et menneskeskapt fenomen, det er avhengig av gjensidig tillit til at et papirstykke eller en metallklump skal fungere som penger, så må man være stiltiende enig om at så er tilfellet. Men i dette tilfellet så er det også entydig klart at denne cellen hadde et veldig, veldig klart og direkte forhold til nettopp proof of work og mining. Og her står jo hele prosessen, her er hele prosessen med silketrykket
gjort rede for hvordan vi har blitt inspirert av sovjetiske sedler når det gjelder skrifttype, tall og så videre, og selve produksjonsprosessen. Kull som vi tok med ned til fastlandet, som er knust, pulverisert, silt, og silt igjen, og så blandet med linolje for å lage maling, og så trykking i Bergen. Og det var for øvrig også i Bergen at de norske svalbardsedlene ble trykt, i tillegg til en god del offisielle norske sedler også faktisk før i tiden. Også skrifter på veggen. Vi har også, da, som jeg nevnt tidligere, utviklet en egen skrifttype, en font. Her utenfor så ser du Svalbard Maritime på tur til Kolsbukta i en nedlagt sovjetisk gruveby. Men her er hele fonten nedlastbar, og vi har også en samtale om penger og estetikk med en tidligere sjefsdesigner gjennom 30 år i sentralbanken. Og så har vi også illustrert bruken av fonten ved å trykke utdrag fra selvbiografien til den nevnte ballerinaen da, som skrev om sin oppvekst på Svalbard, der hun alltid gikk på ski, og det var en gang at hun også gikk av gårde uten å melde fra til, i retning nettopp Grumantbyen. Men hun ble reddet av en hund og berget livet. Og så kommer vi tilbake til slutten, egentlig. Bare to ting jeg skal si før jeg gir ordet til Nikolai. Vi, som er skikk og bruk, så har vi også skrevet et såkalt white paper, men ikke et standard white paper. Det vi har gjort her er rett og slett å gjøre greie for ideene våre, hva prosjektet i et nøtteskall går ut på, og vi har da symbolsk hele teamet. Her er den settelen som jeg snakker om, min favoritt for øvrig, i tillegg til en del sovjetiske, spesielt de sovjetiske med tallet 3 på, 3 rubel og 3 kopek. Tallet 3 står nemlig veldig, veldig sterkt i den her russiske tradisjonen og kulturen. Det har muligens med treenigheten å gjøre, men det overlevde også kommunismen. Her er utdraget av smartkontrakten, og så er det da signert nøyaktig 100 år etter at Svalbardtraktaten ble signert i slottet, på slottet i Versailles. Og det jeg har tenkt å avrunde med helt på tampen, det er alle fotnotene våre, bokstavlig talt. Vi har nemlig her nede en del stalltips som inneholder også lenker til filmer og TV-program. Blant annet en helt fantastisk dokumentarfilm i 2 episoder vel, som Erik Bye laget på 60-tallet, som er helt enestående og nesten tidløs. Og så har vi et eget arkiv her. Dersom du går inn her, så får du tilgang til alle nyhetsbrev som vi har sendt underveis, med nyheter om ting som har skjedd, seminar som vi har vært med på, møter vi har holdt, nytt innhold som vi har supplert hemsidene med. Så alt er gjort rede for, og slik vil det fortsette. Som sagt, til tidlig i februar, da stopper jo, etter alle solemerke, oppdateringene av nettsida, men den vil jo fortsatt være der, finnes sannsynligvis helt fram til dommedag. Så med det så tror jeg at jeg gir ordet over til deg, Nikolai, så jeg stopper skjermdeling her og trekker meg litt rolig tilbake. Så er vi åpne selvsagt for spørsmål i etterkant av seansen her. Takk. Takk for det. Skal jeg få opp litt skjermdelinger også, kanskje? Skal vi se. Ser du den skjermen min da? Ja. Da kommer jeg til å gå litt
mer inn på det tekniske vi har gjort her, og det er jo denne handelsplass-delen av prosjektet. Skal vi få lastet inn den. Yes, så den andre delen av prosjektet her er jo NFT-delen og der vi bruker blokkjede. Så tanken her, litt sånn gamification-delen av dette prosjektet, det er jo at som bruker av Svalbard.money, så tenker vi på brukeren mer eller mindre som en gruvearbeider som gjør virtuelt gruvearbeid. Og med virtuelt gruvearbeid så tenker vi mer sånn intellektuelt arbeid, og det man egentlig gjør er at ved å konsumere det innholdet som er på nettsiden, altså lese artikler, spille spill, se på bildene, høre på podcaster og så videre, så vil man få litt kull. Så nå er jeg inn på brukeren min her, og hvis vi går inn på profil, så har vi en egen fane som heter Call, på godt nynorsk. Og her ser vi at jeg har en nesten 15 tonn kull. Så det er ulikt arbeid da, det er samme, man kan verve venner her, man kan få bonus for å logge inn og så videre. Hvis man har kull, som man da enten har fått ved å gjøre arbeid på nettsiden, eller hvis man mot formodning vil trenge mye kull, så kan man også kjøpe det med kreditkort, så har man tilgang til en seddelpresse her. Så inne på handelsplassen er det en egen fane som heter Lag Seddler. Og det man gjør der i praksis er at man kan starte denne seddelpressen, og da må man betale en viss andel kull, og det er ikke spesielt mye, så hvis du jobber deg gjennom alt innholdet på nettsiden her, så har du muligheten til å produsere ganske mange, i hvert fall 20-30 sedler, så det er ikke det som er noe bottleneck, men vi ønsker å bekrefte at de brukerne som skal lage Svalbard-sedler faktisk har også gjort litt arbeid i den forstand, at de har lest litt om historien her til Svalbard og reflektert litt rundt hva pengene er. Så hvis man starter den seddelpressen, så har man da muligheten til å generere en helt ny NFT. Og da har vi en egen smartkontrakt som styrer hvordan dette blir generert. Og da har vi rett og slett mange ulike attributter, som for eksempel hvilket gruveselskap det er, hvilken valør det er på seddelen, hvem som har signert seddelen, er det noen stempler på den, er det fingeravtrykk, er den litt opprevet. Så vi har masse ulike attributter som har ulike sannsynligheter for at de kan forekomme. Når du da genererer en seddel her, så betaler du litt kull for å få tilgang først, og så betaler du da transaksjonsavgiften til blokkjeden for å kjøre smartkontrakten. Og så får du da generert en ny seddel med tilfeldig genererte attributter. Skal vi se her, jeg har jo generert en liten håndfull sedler her, så jeg har 6 ulike. Og da kan vi se litt på hvordan de ser ut. Så her for eksempel så har vi da en seddel fra Kings Bay, som var et tidligere gruveselskap på Svalbard. Og hvis vi ser litt på hvilke attributter vi har der, da, så her står det et nummer, jeg lurer på om det er 197, og da teller vi rett og slett oppover for hver seddel som blir generert, så legger vi jo da på 1. At det er Kings Bay gruveselskap, det er jo et av 4 gruveselskap som vi har design til. Vi har da 1 krone, så det kan være ulike valører. I tillegg så ser vi at det er 2 sånne signaturer her. Her har vi da ulike, både kontorsjefer og styreformen som kan signere disse sedlene. Og ja, ellers så har den ingen ytterligere attributter enn her. Og de er også da, igjen på godt nynorsk, så kaller vi det for vassmerker, som er oppsummert her i bunnen da. Her ser vi at det er Einar Slotto som har signert, og Arne Brøgger. Da kan man altså videre legge ut denne cellen for salg, inne på vår side, eller inn på en side som heter OpenSea, som er mer eller mindre finn.no for NFT-er, altså den største handelsplassen på nett for NFT-er. Så vi kan se litt da, kan vise først her inn på vassmerket, så har vi gjort igjen litt sånn gamification av det. Og totalt så finnes det 50 mulige vassmerker eller attributter som man da kan ha på sedlene. Så i min samling så har jeg samlet 19 av totalt 50, og det går da på de 4 ulike gruveselskapene jeg nevnte. Og så har vi da ulike stempler, signaturer, valører,
og disse tilstandelementene, som da om det er opprevet seddel, om det er kaffesøl, eller om det er fingeravtrykk på sedlene. Og så har vi også gitt en indikasjon på om det er vanlig, sjelden eller særs sjelden, som sier noe om hvor ofte disse egenskapene vil forekomme. Hvis man kan lese smartkontrakter, så kan man jo gå inn og faktisk se de nøyaktige sannsynlighetsfordelingene også. Ellers så kan man jo også gå inn på OpenSea og se, det er jo nå generert ca. 400 sedler, så det begynner jo å bli relativt representativt der å se på sannsynligheten for at altså for forekomsten av de ulike egenskapene da. Så har vi jo også her en handelsplass, så her kan vi se at det ligger faktisk 45 ulike Svalbard-sedler ute til salgs. Og dette, igjen så har vi jo laget en egen smartkontrakt som styrer med kjøp og salg, så disse her legges jo ut for salg på blokkjeden, og så lager vi egentlig bare en visualisering av den smartkontrakten. Og her er jo selv en seddel ute til salg, så det er jo selve juvelen i prosjektet, ville Morten sagt hvertfall. Så dette er jo en rekonstruksjon av denne pengeseddelen fra Gromant Co, hvor det faktisk står pengeseddel øverst, som har vært mye av inspirasjonen til hele prosjektet. Så den er en av de aller sjeldneste. Det finnes vel en 4-5 totalt av de. Så kan vi ta en titt inne på OpenSea her og se litt hva som finnes. Så ja, totalt 413 NFT'er fra vårt prosjekt ute på OpenSea. Da er det 18 av de som er disse myntene, som er det helt nyeste tilskuddet til prosjektet, som da ikke kan genereres fra nettsiden, men som kun har blitt lagt ut på direkte auksjon her inne på OpenSea. Og her ellers så ser vi jo alle sedlene som har blitt generert. Og da kan man sortere etter gruveselskap, etter stempler og så videre. Man kan se hvem er det som har de største samlingene. Og ja, egentlig få full oversikt over alt som finnes av informasjon. Så man trykker seg inn på noen av disse, så får vi jo da både opp bildet her, vi får opp en beskrivelse av seddelen, vi kan se egenskapene her, og vi ser da at gruveselskapet, Trøst for eksempel, er det 19% av seddelene som har, og valøren 5 rubler er det 7% som har. Hvis det hadde vært noen prishistorikk på denne seddelen, så kunne vi også fått opp det. Det følger jo med NFT-en hvis den skifter hender. Og i tillegg så får man litt informasjon om prosjektet her da. Så kan vi se at den ble myntet da for 5 måneder siden, og vi ser også hvilke adresser som er i besittelse av disse nå da. Så dette er ERC-721 som er standard. Så vi begynte jo å lage disse smartkontraktene tilbake i 2019, så i dette spacet så skjer det jo en utvikling så utrolig fort. Så allerede nå så ser vi jo at flere av de featuresene vi har hatt med begynner jo allerede å bli utdaterte. Det kommer hele tiden nye standarder, nye oppdateringer som gir ny funksjonalitet. Så det er spennende å se hvordan dette kontinuerlig utvikler seg. Så hadde vi også da denne auksjonen. Jeg kan se om jeg kan vise da. Jeg kan sortere her etter recently created, så skal vi vel få opp alle myntene da. Så ser vi alle disse myntene her, som er da de som nylig ble laget da, 18 stykk. 9 med dette designet her av Stakhanov, vi hadde 6 med designet til Lenin, og 3 med designet til Plisetskaya her, som var ute på auksjon. Og der har vel Morten vært inn på også, men det er jo da 6 nye design på mynter, som kommer til å bli sluppet utover når vi nærmer oss jul, og vi får se, potensielt så får vi ut alle før jul. Det er vel i hvert fall målet. Så jeg vet ikke om det er noen spørsmål til NFT-ene eller den tekniske delen av prosjektet. Ingen som har spørsmål til Nikolai om NFT og den delen. Jeg kan spørre om, hva skjer etter den datoen i februar? Du var jo inne på det, Morten, men blir det ingen videreutvikling da, eller hva? Altså, det blir jo selvsagt kjøp og salg av de NFT-ene
laget, og blir det laget nye? Hva skjer? Nei, altså prosjektet endrer jo da karakter i den forstand at da blir jo også de NFT-ene, de her digitale svalbepengene blir jo da en mangelvare. og det også en veldig viktig egenskap ved penger selv, sånn at skal penger ha verdi, så må det i en eller annen forstand være knapphet. Og det vi ser for oss nå jo også at sannsynligheten for at våre NFT-er får større interesse som samleobjekt øker når mengden er gitt, og det ikke lenger kommer til, eller kan produseres flere. Men neste vil jo være der, og en skal jo aldri si aldri, det kan jo være aktuelt å eventuelt oppdatere noe, kanskje, med tanke på innhold, jeg er litt usikker. Først og fremst så ser vi jo for oss at det her prosjektet uansett skal være kilde til kunnskap og til kunnskapsdeling. Det har vært fascinerende å oppleve den store interessen for lignende seanser som akkurat den her. Så vi har vært aktiv og lagt fram prosjektet både fysisk og via webinar overfor både innland og utland. Og jeg tror at det som skiller vårt NFT-prosjekt, som det jo når alt kommer til alt egentlig er jo at det er så mye kontekst, det er så mye ved det. Jeg har jo stundom tenkt, jeg er jo så gammel at jeg hadde O-fag på skolen, og det her er jo en slags sånn O-fag 2.0. Det er jo historie, det er samfunnsfag, det er økonomi, geografi, men det er et folkeopplysningsprosjekt rett og slett som selvsagt ikke endrer verden, men som i alle fall bidrar på marginen, om ikke annet, til mer kunnskap om et helt fundamentalt fenomen i alle land, nemlig penger, og hvordan penger endres og utvikles. Kan du nevne bare en kjapp ting med dette med den avslutningsdatoen nå? Så samleobjektet må jo være begrenset i en eller annen forstand for at det skal være noe verdi for det, og det må ha en knapphet. Og i NFT-spacet så ser vi jo at det vanligste er at du begrenser opplaget, at du sier at det er en makscap på for eksempel 10.000 varianter av en NFT, og så lar du det være begrensen igjen. Men vi har jo blitt veldig inspirert av de historiske svalbardsedlene, som i dag er samleobjekter, som før var altså penger i omløp. De var jo igjen begrenset i tid, og ikke nødvendigvis i opplag. Hvis man ansatte masse nye gruvearbeidere, så måtte man jo trykke opp masse nye sedler også. Og sånn det fungerer i dag er jo at man gjerne ser på da årgangene i disse historiske samlesedlene. Og så sier man at noen årganger er jo mye sjeldnere enn andre, fordi det er betydelig færre av dem i omløp, men det var ikke forhåndsbestemt hvor mange det skulle være. Da. Ja, det gir jo mening at en form for knapphet og begrensning må jo til for at det skal få verdi, i hvert fall over tid. Ja, spørsmålet her, vurderte de andre blockchain Ethereum? Ja, så det som er viktig i forhold til konteksten her er jo at vi startet dette prosjektet i 2019. Da var jo NFT på andre blokkjeder var ikke spesielt godt utviklet, og man hadde ikke de samme problemene med skyhøye transaksjonsgebyrer som vi har i dag. Så du kan si hovedgrunnen til at vi valgte Ethereum var jo at det var den blokkjeden man brukte for NFT-er i 2019. I dag så er det jo flere gode alternativer, så da måtte man veiet litt opp fordeler og ulemper med de ulike plattformene. Det er jo betydelig lavere transaksjonsgebyrer på enkelte andre NFT-blokkjeder. Det er en kostnad forbundet med eventuelt migrasjon også, så det er jo ikke bare å flytte over heller. Nå ser vi litt slik så var det Marx brødren. It's so crowded, nobody goes there anymore. Det er et eller annet med at det er vel en grunn til at det er
høye transaksjonsgebyr, og det er jo, det reflekterer jo så vidt populariteten, i tillegg selvsagt til og litt tekniske begrensninger da. Mm. Jeg tykker jo det er et utrolig fascinerende prosjekt, så de har, ja, så du Morten har sett i gang, og så de har, og i tillegg til det så er det utviklet digitalt og ressurser rundt det. Men først og fremst det er det pedagogiske, så er både viktig og ja, viktig og viktig også for fremover, for det er jo som du var inne på, Morten, at det, penger blir jo i stor grad tiket for gitt, og har vært tiket for gitt i lange tider, og jeg vil jo si at kanskje er det nå framveksten av krypto med bitcoin, så starter det hele, og med bitcoin i spissen, da, så kanskje aktualisert på nytt spørsmål om hva er egentlig dette med penger. Og kan vi tenke oss sin separasjon og stat og penger? Det er jo et litt vanskeligere spørsmål, kanskje. Har du noen synspunkt på det, Morten? Ja, altså, jeg tror ikke egentlig at det er bare bitcoin og forskjellige former for kryptovaluta som har aktualisert større interesse for penger. Jeg tror at det at etterspørselen, spesielt her til lands og i Sverige, det at etterspørselen etter kontanter har falt så dramatisk, og vi skiller oss veldig ut i så måte fra både særlig USA for eksempel, men også fra Tyskland, der langt flere bruker mye mer kontanter i hverdagen sin, men her er jo kontanter i ferd med å bli et ikke-fenomen. Og det aktualiserer jo, ikke sant, viktige ordskifte som handler om, for det første, skal staten ved sentralbanken da særlig ha en pengeproduserende rolle fremover, og som den på sett og vis alltid har hatt, har folk flest, publikum, til sjuende og sist også behov for et statlig alternativ til ymse private penger. Hvordan skal egentlig pengevesenet vårt se ut, og hvem skal avgjøre hvordan det ser ut? Skal det være et spørsmål som bare utvikler seg liksom sånn evolusjonært, eller er det behov for noen viktige politiske vedtak og føringer? Det er veldig, veldig mye som kommer opp her samtidig av forskjellige årsaker, tenker jeg. Men det at penger i stadig større grad er et ikke-statlig fenomen, og i stadig større grad er et ikke-fysisk fenomen, tror jeg altså medvirker til denne interessen. Og så er det jo også litt sånn tankevekkende, selvsagt, at selv om man i hverdagen kanskje ikke tenker så mye gjennom hva penger er, og hvordan penger endrer seg, så har jo alle, vil jeg tenke og tro, forutsetninger for å nettopp mene noe om det når du først setter deg ned og begynner å tenke gjennom saker og ting. Og så synes jeg også at vi er her til lands, da, litt tilbake til det du snakket om, Sven, innledningsvis om nynorsken også. Vi er jo så heldige her til lands, tenker jeg, at det er jo en mann som har formulert en veldig sånn tankevekkende sentens, og det er jo Olav Olsmundsson Vinje, som figurert på 50-lappen i sin tid, men som jo sa at sylvedalaren er storkende mannsvette, eller penger er krystalliseret sved på dansk. Og det er en enkel sentens, det er en seiermatte, men jeg tror den spiller noe veldig, veldig viktig, at til sjuende og sist så er penger også et speilbilde av, eller tuftet på, har en sammenheng med forskjellige måter, eller ulike former for arbeidstid, produksjon. Så har jo fenomenet arbeid endret seg, ikke sant? Det er fortsatt mange som jobber fysisk med kroppen sin, selvsagt. Men du har jo langt større innslag i dag da, enn du har hatt noensinne før av ærlig skrivebordsarbeid. og det er klart, det er all mulig grunn til å liksom tenke over denne sammenhengen mellom arbeid, ulike former for arbeid og penger og tilgang til penger. Ikke minst i tid der det selvsagt også er mange andre måter å få tak i penger på enn gjennom arbeid. Tenk bare på for eksempel kontantstøtte, som er et veldig flott ord apropos kontanter.
Ikke sant? Der du har rett til penger som en funksjon av, i dette tilfellet, fødsel og årstall på et barn. Ikke sant? Men til sjuende og sist så tror jeg at denne linken til arbeid der. Men det er stadig mer spennende å snakke om akkurat det her når innslaget av fritid, ikke bare gjennom et år, men gjennom et liv, øker sånn. Ikke sant? Altså andelen arbeidstid som del av livstid går jo nedover. Kan du se på pensjonsinform for kontantstøtte også, selv om du har jo, det er jo også resultatet av mange års arbeid for de fleste, da, men likevel så kan det jo oppfattes en, en kanskje en utbetaling av din forsinket. Det var vel Arne Kloster i Norges Bank som skrev i, på denne bankplassen, bloggen. Han omskrev da Åsmund Olavsson Vinje sitt berømte uttrykk med at dagens kreditbasert økonomisystem, da kan du si at det er poenget er da et resultat av fremtidig svette, og ikke akkurat dagens svette. Det er et veldig, veldig viktig poeng, fordi ikke sant, veldig mye penger, eller en veldig stor del av pengemengden nå, den brede pengemengden, har jo sitt opphav i utlån fra banksektoren, i form av gjeld, ettersett. Så det er klart, hele tidsdimensjonen ved pengemengden endrer seg. Fordi oppe på Svalbard så var det utbetalt lønn, helt og fullt. Nå så er veldig mye penger en funksjon av fremtidig lønn. Så det er også en sånn dimensjon som har kommet til og blitt veldig, veldig synlig egentlig i løpet av de siste par tiårene her til lands. I samsvar med at omfanget av privat gjeld har skutt som i været, som det har gjort. Det er jo egentlig blant verdens mest forgjeldet land, om du ser isolert på det. Ja. Jeg vil si, hvis ikke det er flere spørsmål blant deg som hører på nå, hører og ser på, gjennom den nærmeste timen. Vi kunne snakket mye lenger om dette, det er helt klart, for det er et spennende tema, ikke tvil om det. Men jeg oppfordrer jo da alle om å studere svalbard.money. Nærmere. Det er i skattkista, rett og slett. Og om en bare veler den allemannsdelen, eller om en vil gå inn og bli dritten på hendene også med å få tak i kål, da får jo bli opp til hver enkelt, da. Men det er mye å hente da, det er helt klart. Så da sier jeg tusen takk til deg, Morten, og deg, Nikolai. Og lykke til videre med prosjektet. Takk for det, og god fredagskveld, og god helg, og god jul, og så videre. Og alt. Takk det samme, og takk for i dag.